Hejsan och välkommen till en ny luke. Kjem du att så är du fan med helt rå. Och när du ny här så hej och välkommen. Idag så har jag tänkt att dräpa den där julestämningen skicklig. Jag ska bla fram att nå klipp nå extra klipp och droneklipp och liksom som inte vart på den här sommarsfilmen min I sommar, helt sommarsfilmen när jag hade sån slip and slide party. Så filmet jævla mye, og jeg la ut en 10 minutter lang film. Men enda så hadde jeg mye klipp som jeg egentlig har lyst og vist og hatt ut. Så her litt klipp til det. Så har vi virkelig drept denne julestemningen vår med litt god, varm sommer og sol. Og så mulig slenge på noen andre random gamle klipp og hvis jeg finner noen. Så enjoy! Så på Jan her nå. Så ikke hit godt ut en gang. Oi, ok. Passer godt. Pass på brillene, altså. Åh! Åh! Åh, fy! Wow! Åh, fy! Takk! Åh! Åh! Så ut som du slo her, du, Ron, når du kom ned her. Kjøttesløken jævla. Nei, skal vi begynne? Kom igjen. Kjør. Ok, første mål til tre. Kontrollert. Ikke noe knekking av band nå. Kom igjen! Nå! Nei, det kontrollert! Kontrollert! Det ikke mulig å være kontrollert når vi tar tid på hverandre. Ja, vi tar det da, mamma. Seriøst? Ja. Slå meg her, da! Nei, faen, ass! Ok, go! Go! Jeg tåler ikke grill på det. Nå er vi even. Nå har vi even stilen, da. Da jeg enig selv, nå har jeg fått giddet opp det. Hva faen her? Grine. Grisungen. Nei, det. Nå nyter jeg pølse, gutter. Bell.